kjære venner, da vi inne fra skoledagen. Det Valentine's Day i dag, 14. februar 2009. Og det vi da oppdager her i skoledagen, det at vi, hvis vi ser ned på bordet her hos han Rolf, så fremdeles julen inne. Og vi skal nå ta en tur videre ned i stuen og se hvordan tilstanden der nede. Vi fortsetter videre her, ser vi da juleduken ligger fremme. Og som sagt, Valentine's Day, det har pyntet man, det helt klart. Og videre på bordet her så ser vi også juleduken der fremdeles fremme. Og oppå bak her så står tingene nydelig dandert, ennå. Men julens lille hotell, som vi nå skal la gå til hundene. Ja. Vi har altså da dandere litt til her. Vi har da leverpostei her. Til sånn at hundene får full tenning på pepperkakehuset. Og vi vet jo ikke helt hvorvidt de vil ha pepperkaker. Men dette her tror jeg vil gjøre susen. Så hvis først jula skal gå til hundene, så må vi gjøre det ordentlig. Og så har vi da, nå skal vi fortsette litt videre med det uten, vi har også da litt av denne, som også vil gjøre dette, altså alt dette her altså gått ut på dato, lev på Steinberg, så det ikke sløsing det vi driver med nå. Vi har litt opprydning her. Så har vi da den her, til slutt, og den stapper meg inn her, så der ja, slik. Åh, det holdt på å gå gærent. Årets julemåltid! Er du klar, Bjørnstad? Yes! Nå lar vi jula gå til hundene! Yes! Vær så god! Du har ikke selvpapiret, Jørgen. Hæ? Har du selvpapiret? Ja. Non-stop. Hun liker ikke non-stop. Her er en igjen.